Ole, så gikk den ikke lenger, den ubesagte stime her i gruppespillet. Hvorfor ikke? Vi møter et hold som på dagen litt bedre enn oss. Det er mindre fortjent, men jeg riktig stolt av drengene. De gir alt helt inn, og vi gir aldri opp på noe tidspunkt. Og selv i det 10 minutter før slutt så har vi en stor sjanse med Igor. Skårer vi der, så vet du aldri hva som skal skje. Men det var fortjent at Real Madrid vant. De er bedre enn oss. I kraft av sine enorme individuelle kvaliteter over hele banen, egentlig, og særlig da forover. Hva er den største forskjell på dansk mesterhold og så topp europeisk klasse? Det er en milliard. Nei, det er jo fordi at de verdens beste spillere spiller ikke i skandinaviske liga, de spiller på toppholdene i Spanien. Hva har det her hold vist deg i 6 kampe i Champions League? At vi aldri gir opp, at vi har selvtillit, at vi tør, og at vi ville meg gjerne bygge videre på det, og at vi har utviklet oss riktig godt. Vi startet en Champions League her, så lå vi sist i Superligaen, og det var hårdt mentalt. Vi har lavet 3 fester på hjemmebane, og det skal vi være stolte av. Hva tar I med fra de her europeiske kampe til Superligaen til foråret? Vi tar med oss at mange av de unge spillerne har fått Champions League-debut. Mange har fått spille mye mer enn det de hadde drømt om, og det tror jeg at de kan ta med seg positivt videre i karrieren. Du sier at I har givet 3 fester i parken. Hva synes du publikum har givet jer? Det samme, og der er vi riktig gode sammen. Og et par ord mer om tifoen, omgivelserne, stemningen osv.? Ja, det var fantastisk. Kampen levde hele tiden, og selv på slutten så gir de oss fantastisk støtte, så det var en deilig avslutning for drengene, og jeg håper at publikum kommer tilbake da vi skal kjempe videre i Superligaen. Programmet presenteres av Unibet, sportsbetting på mobilen.